pudding, bakepulver og agne. Og når sitronsburg rører i puddingen, bangedi-bangedi-bang. Du er ganske smart, du. Pudden! Jeg skal nyte denne pudden. Se virkelig fram til denne pudden. Hva er dette? Gi oss tilbake sitronhåp, eller bli lurt en gang til. Fiksjon! Ja, jeg må vel innrømme at det vil være vanskelig å si at det der var en god plan. Unnskyld, PS. Nei, planen din var god, Finn. Se, hva er det? Hæ? Fløyta? Wow, nå kan sitronhopp spille på den, og så kommer sitronburgene og åpner døra for å knuse fløyta, da kan vi rømme! Veldig godt jobba, Finn! Her, sitronhopp. Kunne du ha spilt noe for oss? Noe nydelig? Ja, frøken! La meg hjelpe deg med sitronhopp! Jeg var skarp på harpa! Nå skal jeg lære å ære! Høyt med fløyta! Gøy!